Her er fire mikrofoner som passer utmerket til podcastinnspilling. Nummer en er denne her, det er en Shure SM7B. Det er gullstandarden til alle podcaster som du 100% har sett et eller annet sted på Instagram, YouTube, TikTok, wherever. De fleste som gjør podcast profesjonelt bruker denne mikrofonen, og det er mye grunn av den dype, gode kvaliteten du får av mikrofonen. Det er den vi bruker til fotopodden, det er den vi anbefaler til alle som skal gjøre podcast profesjonelt. Vi har også tilgjengelig Røde Podmic, som er en ypperlig podcastmikrofon til en rimeligere pris enn Shure sin mikrofon. Den her funker utmerket hvis du skal gjøre podcast. Som du ser så bruker denne mikrofonen en XLR-kabel, samme som Shure-mikrofonen. Hvis du vil bruke en USB-C-mikrofon, så anbefaler vi denne fra Sennheiser. Den har bare en USB-C, så den kobler du til PC-en din direkte og gjør opptak på PC-en din hvis du ønsker det. Da slipper du å bruke en Røde Caster Pro for eksempel. Gjør bare opptak rett på PC-en. Utmerket. Og mikrofon nummer 4 er denne fra Røde NT USB Mini. Den er ypperlig, rimelig, funker kjempebra. Bare koble med USB til din PC og laste inn en Røde Connect og så gjøre opptaket der. Du kan ha fire av denne type mikrofonen koblet til PC samtidig, så du kan kjøre en hel podcastinnspilling med fire stykker, bare med fire sånne og PC-en din. Ønsker du å vite mer om podcastinnspilling, så har vi en guide på vår nettbutikk og på vår YouTube-kanal som gir deg all informasjonen du trenger for å starte din egen podcast. Lykke til!